send me away. Oh no, no. Tell me, baby, that you need me. Say you'll never leave me. Love me tonight. Hold me now, my heart is aching. Until the dawn is breaking. Love me tonight. Jeg synes det utrolig sprekt. Så det veldig, veldig kult å høre. Det som kompliment. Ja, ja, det må du, absolutt. Absolutt. Veldig kult, men jeg vet ikke helt hvor jeg skulle tatt det. Det var mye kult. For meg så var det kanskje litt mer, ja, på en måte show i stemmen enn det var identitet. Jeg følte ikke at jeg fikk helt tak i hvem er du som sanger. Så, men for all del, vi satt og så på hverandre og smilte vi. Du har mer showmanship i det du gjorde nå. Og det er ikke noe galt i det, men det handler bare om meg og hva jeg ser at jeg vil, kan jobbe med, egentlig, og hvor jeg kan bidra med ordentlige ting. Og da vil jeg sagt, er det dette du vil? Så jeg vil jo ikke styrte deg i noen retning som jeg vil ha deg, men jeg leiter etter hva som er i deg, inni der, ikke sant? Det er min identitet da, føler jeg. Ja, men det er jo helt innenfor, og det er som sagt, som Morten sier, det er jo ingenting som er feil her. Bare det at du står på den scenen her er jo en bragd i seg selv, fordi nivået er så vilt, så bare det å komme hit betyr at du faktisk er dritbra, og det må du ta med deg. Tusen takk, tusen takk.